Hei sånn, da det torsdagskveld igjen. Ute det mørkt, og det november, og alle synes det litt sånn kjipt, men jeg synes jo det flott. Ja, jeg var litt tidligere ute med hvilke oster jeg skulle ha denne gangen her i forvaltet forrige gang, så forhåpentligvis så har kanskje noen av dere greit å få tak I en ost eller to. Ja, viewfinder is inactive, ja. Ja, det noe så. I dag har vi to norske gasjoster. Det har vært en god runde ut I den store, eller ikke store verden, men for den europeiske osteverden, så vi tilbake I Norge. Vi med to forskjellige oster. Vi og vi I Hallingdal, og vi sånn sett med St. Paul fra Rueslåtten Ysteri. Og så har vi Blåkoll, den her, fra Grindal Ysteri I Trøndelag. To vitt forskjellige oster. Og så skrev jeg litt sånn sløkt I introen til kveldens streaming, at eneste de hadde felles var at begge var kumelk og var norske. Og det var jo et våkent menneske som påpekte heldigvis, for det stemmer jo ikke. St. Paul fra Rueslåtten jo en blanding av ku- og geitemelk. I utgangspunktet sånn rundt 50-50, det akkurat det vet ikke jeg, men det noe så. Så, og mens Blåkoll, den av ren kumelk. Det hender jo vel kanskje at både den og råblå har litt geitemelk iblant da, men det sto ikke på etiketten på osten I hvert fall, så det. Og vi tror at det ikke Så det jo, ja, St. Paul har vi jo hatt før. Der ligger jo en video fra tidligere, hvis dere går inn på Osteperler og ser det, og leter fram norske faste oster, så ligger der en video der jeg smaker St. Paul, men det går jo an å smake en gang til, tenker jeg. Blåkoll ble jo nummer to I NM, noe som var for 3-4 viker, jeg husker ikke akkurat når det var. Ja, en måned siden, knapp måned siden. Så det synes jeg jo var stas. Tenkte jeg skulle ha den tidligere, men jeg har jo ikke vært tilgjengelig. Så da ikke det vært så godt. Men I går fikk jeg en da tak inn hos gutta på høven I mathallen. Så det der begge ostene fra denne gangen her. Så, og når jeg sa tidligere at råblå og sånn sett blåkoll da, av og til har litt geitmelk I seg, så de I utgangspunktet samme osten. Så de blir skilt litt etter fødselen, altså man lager råblå, og så blir den modne, og så blir en del oster tatt ut. Av det modningslagret og satt på annet modningslagret, altså på en måte på ferdig modningslagret og modnet litt kaldere, slik at den da får en annen smak eller en annen utvikling. Da. Så veldig god ost sammen med råblå, så har litt annen på en måte ja, smaksbilder da. St. Paul jo I sin form, sier en alpeost eller sånn. Den her faktisk ikke spesielt gammel, den mellom 6 og 8 måneder. Så jeg litt sånn spent på hvordan det I forhold til de litt eldre variantene. Det jo en ost som kan modnes fra 6 måneder, det vel minimum de sier, og så både et år og et og et halvt da, for å si det sånn. Så jeg litt sånn spent på det. Så kumelka jo fra egne kyr, og gjetmelka det kjøper han vel da fra ja, øvre jordet, tenker jeg. Og så har jo fin bakgrunn I dag da, fra, jeg har jo fra Setra til Rueslåtten da, der var vi 2016-2015, der omkring. Da var vi og ysta hele familien, og da var vi også på seter. Det vel en seter som Rueslåtten legde på den tid.
Nå har de vel fått sin egen, tenker jeg, i og med at de har kjøpt ny gar, så det var med i tillegg til den de har. Så det her er liksom oppi Halling, Skarve, Hallingdalsfjellet oppi hugget der. Plass, veldig vakkert, veldig fint, tar jeg gjerne en tur, fine veier innom så du kan sykle på. Og så mye dyr, altså geite, og så har vi vært stående i 5 minutter, fordi geitene ikke syntes at vi tenkte å komme videre, så det var for så vidt greit nok. Det var deres domene som de bestemte. Så Sande, det i dag har jeg et glass hvitvin. Den er søt, den er tysk. Skal vi se, kanskje vi skal få et bedre bilde her. Der ja. Vechsler, Kirchspiel, Riesling, Fein Herb 2020. Har litt sødme i seg, kanskje den er litt for lite søt i forhold til blåmuggosten, men det får si, veldig fin vin, veldig rein vin, flott rislingsmak og sånn passe sødme, så det blir bra. Og så har jeg jo mine nye kniver da, fra, jeg vet ikke hvordan det uttaler seg, det er bearbeidet eller noe sånt. Det var et sett da, som jeg har her, det er for mjuke og halvfast oster, men vi skal greie å bruke de på det her også. Jeg har et par til her, jeg har et sett på 4, her er en annen, liksom sånn, og så en litt mer sånn smørkniv da, for kremoster, som ja, liksom er her. Ja. Nice, forstår du. Sånn. Så i dag skal vi på en måte innvie de da, liksom sånn, så det blir spennende å se om det fungerer. Så, ja, sånn er det. For alle praktiske hensyn så skal vi ta og begynne med St. Paul. Smaksmessig så er nok blommegosten litt sånn kraftigere. Så det blir sånn, og så skal vi ha en litt sånn klein etter det her. Det her er jo en type alpeost, for sånn, nei, det var dere ser han har, ja, det er jo ikke sikkert at dere gjør det, men den har noe der, og den har vasket skorpet, den er litt sånn kleimete, den er ikke sånn typisk rødkitt ost kleimete, eller klissete, alt et sånt, men den sitter, stikker litt når du legger fingrene på, men det er ikke noe sånn alvorlig luktgreier som på en ordentlig rødkitt ost, men alt på osten, det blir jo vaska. Så den her blir vaska, får vaska skorpet i et par måneder, og så blir den deretter tørka litt sånn jevnlig med en klut da. Så da blir den vaska i saltvannsoppløsning. Det er jo liksom det som da skal til for at denne rødkittbakterien skal vokse. Så kan du smake? Ja, for så vidt fått det sånn. Hendig. Funker den kniven der, altså? Litt sånn kjeller av duft av skorpa. Akkurat nå så tar jeg bort den. Liksom sånn varme den litt, sånn så det her, for å få bort ut litt mer sånn, sånn smak og duft. Ja, fint. Ja, det lukter litt kjeller. Den er jo fast. Den blir ganske kremet i munnen. Smaker veldig godt. Veldig behagelig. Men ja, veldig behagelig. Sist jeg smakte nemlig, så hadde han et mye mer utpreget saltpreg. Det er borte. Her var, altså saltpreg er jo. For ellers så hadde jo liksom sånn vært markant forskjellig smaken.
Så med det här var det extremt gott integrerat för det det står inte ut. Mm. Flott sødme, melkesødme, bitteliten grann syre. Smaket godt, veldig godt. Og det gjorde den forrige også, men den var markert mer salt enn den her. Det her en veldig positiv utvikling. Kremet med en bitteliten grann kornete I munnen også, men det gjør ingenting. Har veldig fin konsistens, veldig jevn. Tidligere så har den hatt litt hull, og kan se det, litt sånn antydning her oppe. Hatt litt mer sånn grønn pipig hullsetning, altså litt sånn bittesmå hull. Nå den på en måte tydeligvis mer presset. Det her smakte veldig godt. Fin balanse, veldig fin balanse. Kampen måtte kjennes litt halvfast, men det den ikke, den fast. Jeg skiller jo mellom halvfast, fast og så hard. Det ikke alle som bruker hard-begrepet, men då vi over på parmigiano, reggiano, pecorino, manchego og sånt. Mm. Fantastisk fin ost. Den smaker veldig godt. Den forsvinner etterpå, tenker jeg. Ja, blåkål. Blåmuggost, Grindal ysteri, sa vi. Gageost, det også. Som dere ser, og det synes de litt ålreit. Litt mer der. Men ikke sånn overstadig blåmuggsetting. Jeg synes det ålreit at man litt edruelig med det. Enkelt oster som på en måte vanvittig mye blåmugg I seg, og det synes jeg ødelegger litt. Skal ikke nevne navn, men meierikooperativet har jo en som ganske ganske blå, for å si det sånn. Blitt I mestelaget. Det ikke at jeg ikke liker blåmugg, det flott det, men det blir for mye. Rett og slett. Sånn, så. Den her litt sånn litt kornete. Det ser dere liksom sånn han deler seg litt sånn lett. Smuldrete ordet, ikke kornete, det noe annet. Den smuldrete. Jeg forstår jo at det her slo an. Melk. Fløte, smør. Veldig tydelig smørsmak I min smaksverden, på mitt smakskart. Passe salt. Saltere selvsagt enn St. Paul. Det en blåmuggost, og blåmuggost generelt mye saltere enn andre oster. Men langt unna, veldig langt unna, Roquefort. Veldig fin og behagelig smak. Kremete. Har ikke noe av dette hare som av og til I det. Det blå som ikke krystaller. Men som ikke helt vet hva det. Så jeg spent på hvordan det her. Synes det funker fint det. Den ikke så ekstremt salt. Du trenger ikke så vanvittig sødme I vin. Den har syren, og du har litt syre der til å matche, samtidig som syre I vin matcher fettet I osten. Så, ja,
Jeg synes faktisk at det har vært rimelig bra valget. Jeg må innrømme, jeg har ikke spesielt kjøpt den inn for I dag, men det var liksom det jeg hadde liggende av vina med sødme I. Jeg hadde en av som mer søt, men den skal jeg bruke på kurs neste fredag, som om blåmøk, den ganske søt. Også tysk risling. Så det blir spennende I seg selv. Så, ja, veldig god. Litt sånn du vil ha mer, vet du. Litt sånn smuldrette, som sagt. Jeg synes det så fint når det at du ser osten og det liksom litt sånn ost og at det ikke blåmugg overalt. Stilten, produsentene sier jo det at det viktig at du spiser den delen av stilten som ikke har blåmugg, og der sitter blåmuggen som en rosett I midten, og så det lite utenfor. Men det påvirker jo smaken I hele osten. Så, det ikke tvil at det blåmuggost. Veldig god en. Så, Sånn det. Jeg forstår godt at den ble nummer to. Og så har den jo blåmugg, det jo ikke tvil I. For nå, akkurat nå, så satte seg litt bak i drøvelområdet her, som da på en måte kiler litt, så jeg mistet litt stemmen. Det jo for så vidt et godt tegn, for at en blåmuggost skal jo ha blåmugg, og den kraftig samtidig som den rund og har sødme, har syre og den trenger. Og, så, ja. Så sånn det. En eller annen som vil vite både osten og vin. Så det jo greit. Osten jo blåkoll, den blå, og så det St. Paul. St. Paul kom fra Rueslåtten ysteri I Hallingdal, og blåkoll kommer da fra Grindal ysteri I Trøndelag, altså I Rennebu, så det sør I Trøndelag og vin. Jeg kan godt sende det, du som sendte det, men altså det her vin, K. Veksler, 2020 Kirchspiel, Riesling, Fein, Herb. Så, men du skal få det skriftlig, så slipper du å tenke på det. Så ja, så hyggelig det at dere litt aktive og ta kontakt, sette pris på det. Så dermed så tenker jeg at vi avslutter det neste torsdag. Da har jeg tenkt meg en tur til England, altså ikke fysisk, men for det tror jeg drøy at I januar, da har jeg planlagt en tur til England på et kurs I sensorikk. Det tror jeg blir bra. Og så må ta det forbehold at verden noklunde på hengsler som det går an å reise. Men jeg tenkte at litt cheddar, for eksempel, og kanskje Carfilly, hvis dere ikke kjenner den. Så ja, jeg skal se hvis jeg kanskje kan få tak I Carfilly, vet jeg hvor jeg kan få tak I. Kanskje får jeg tak I Pitchfork Cheddar, for da kommer det fra samme ysterie. Så det hadde jo vært litt moro. Så får se I hvert fall et par oster, og så blir det et spørsmål da om det skal være sider til det, og hva slags sider I så fall skal det være. Det får vi se. For cheddar I hvert fall, all things apple, som det vil si I Storbritannia, funker til cheddar. Så sånn det, men enn så lenge, takk for nå, og så sjåes vi da med engelske oster om en vike, eller brittiske oster, det kan jo hende at det går over grenser litt sånn nordover, det vet man jo aldri. Så det, men takk for nå.